Ja, når jeg spiller teater, så fungerer det best med de situasjonene hvor det skjer noe mellom skuespillerne, ja. Og som også fører til handling. Ja. Ja, det er jo viktig å få til akkurat det, for det er jo det som er drama. Det er jo når replikkene fører til at vi får handling mellom karakterene, at de er ulike. Og da må man på en måte få skuespillerne til å generere den handlingen gjennom replikkene. Det er jo replikkene som flytter handlingen. Så det er viktig å finne ut da, motsetningene mellom karakterene for å få til det. Ja. Har du noen gode ideer for hvordan man kan begynne med skriving? Ja, altså jeg tenker at det er litt lurt å ikke fortape seg i lange utredninger. Prøv å lage korte og presise replikker, det er litt lurt. Tenk på hvordan du skal klare å få til handling mellom karakterene. At vi skal jo få ting til å skje, og da er det viktig at vi prøver å gjøre ting med hverandre. Og da gjør vi ofte ikke ved å fortelle små anekdoter eller fortellinger. Ja. Det er lurt. Det, jeg har et eksempel her, ja. Hvis du ser på det her sånn, så kan vi jo teste ut akkurat den lille biten der og se hva som skjer mellom oss når vi skal spille. Du kan være A, okay, så er jeg B. Eller, nei, jeg tror jeg er A, ja. Du er A, ja? Ja, jeg tror det. Okay, unnskyld, jeg sølte på deg. Nei, det var bare litt. Du, kanskje du skal ta av deg kjolen? Nei da, det gjør ikke noe. Du, kom igjen da. Du, jeg kan hjelpe deg. Nei. Jo det... da, jeg kan godt gjøre det. Nei, hallo, nei. Ikke. I et drama, så er det jo veldig mange ulike typer roller og karakterer. Ja. De skal jo helst være forskjellige. Ja, det er, det, som regel er ikke det så veldig spennende. Det, er jo, det vi prøver å få til er jo å skape konflikter og dramatikk. Og da er det jo viktig at vi er uenige. Så det å få fram motsetningene, det er viktig å få til. Har du noen eksempler på karakterer som er ulike? Så, ja, hvis du tenker på film. Og ser en actionfilm da, med en helt og en skurk. Det er jo to veldig ulike karakterer. Og så er det ofte de som skal hjelpe dem igjen. Og hvis du ser på eventyrene, så har du jo konger og dronninger og prinser og prinsesser, hekser og troll. Det er veldig mange forskjellige karakterer. Blant annet den veldig nysgjerrige Askeladden. Ok, så det er viktig når du skal skrive et manus og finne ut av hvilke roller du trenger for å få fortalt historien, og så skal de helst ikke ligne for mye på hverandre. Ja, hvordan ser et radioteatermanus ut? Jo, vi kan sitte på det her for eksempel. Det er viktig at det ser veldig ryddig og ordentlig ut. For eksempel, så ser du inn her, så ser du at alle replikken har numre. Det har du ikke på vanlig teatermanus. Og det er veldig fint her når vi skal instruere, for vi sitter jo i kontrollrommet, og så sier vi hvilken side og hvilken replikk. 10-1 til 10-6, det skal vi ta nå. For eksempel. Det er en grei måte å ha det på. Og så har vi delt inn i scener. Og de scenene konkretiserer hvor vi er. Er vi i en gate? Er vi i en bil? Er vi på en restaurant? Og det skaper et mye enklere bilde av manuset, også for skuespillerne og lyddesignerne, ikke bare for instruktørene. Er det noe man må være ekstra oppmerksom på? Ja, det kan være lurt å tenke når du skriver radiomanus, at du prøver å starte scenen med lyd. Alt vi opplever skjer gjennom lyd, så må vi hjelpe lytterne inn i vår verden. Og da, hvis du skal for eksempel fra en scene til en annen, så hjelper det at den neste scene vi skal inn i har en konkret lyd som gjør at vi, åja, nå er vi der, som kan hjelpe oss inn i scenen. Ja. Ikke sant? Ja, ikke sant. Som for eksempel hvis man sitter på en restaurant, så er det jo mye glass som klirrer, og folk som snakker. Og fint å sette an den scenen for eksempel med skål. Ja. Så kanskje du har litt sånn summing av lyder rundt, og så sett. I situasjonen, hvor er det vi befinner oss, veldig fort. Ja. Ok, så radioteater, da jobber man med lyd, så da er det viktig å lage stemning, sånn at man kan komme inn i den illusionen som man lager. Så for eksempel hvis man er på en restaurant, så er det viktig med litt restaurantlyd, litt folk, ha venner som kan komme og hjelpe dere med å klirre litt i glass og snakke litt sammen og gå litt og sånn, så man kommer liksom inn i den illusionen der. Ja.